yes, yes. Solen går ned over slaskekraft. Hallo YouTube, dette Iguil med nok en dag. Iguil spiller slaskekraft. Sesong 3, episode 33 faktisk, har vi kommet til nå. Ikke verst. Det har jo da vært en stund siden jeg har laget episode nå. Det har sett inn unnskyldning her. Men nå så har jeg fått satt meg ned og skal lage en kort episode, fordi, eller kort og kort da, men en liten episode i hvert fall. Fordi det har jo skjedd litt ting off-cam i denne basen her siden sist. Vi har... Jeg har fått bygd ut litt grann. Vi kan jo bare ta en liten sånn oversiktsting på det først, før vi starter med det episoden skal handle om. Hvis vi da stikker opp i det eminente utsiktstårnet. For jeg hadde litt sånn forskjellige tanker om ting, endringer som jeg kunne gjøre. Sånn utover våren og sånn sommergreie og liksom i neste batch med episoder nå da. Fordi i fjor så hadde vi jo baseoppussing med for eksempel å lage Dangon og Rainbow Road og de greiene her. Nå har det kommet et nybygg her i tillegg til gjærer rundt hele. Da kan vi, så vi oversikten veldig kjapt, så kan vi stikke ned og se på det først. For det har blitt litt baseutvidelser, både over og under jorda. Jeg skal ikke gå gjennom alt i dag nødvendigvis, men kan ta en kjapp titt, for da har vi for eksempel nybygget her. Denne store grå klossen, den skal ikke være sånn, altså. Det skal fikses litt på etter hvert, gjøre det litt finere, men det er bare på en måte litt sånn skall jeg begynner med, sånn stor grå, skal vi sette inn litt vinduer og pynt og... Det får vi se, det går seg til etter hvert. Men det betyr jo da også at hele rundt her, på en måte hele basen kan du si da, er jo nå gjæret inn. Så det her skal i prinsippet være safe zone. Tidligere så var det jo bare en haug her, og da kunne det jo komme creeper og annet tull og tøys ned uansett, men det kan de jo da altså ikke nå. I tillegg så skal jo fiskeplassen være ganske trygg. Og litt sånn i tråd, litt sånn i nesten Ocarina of Time, Hyrule Castle inspirert. Vi har porter her og der og borti der. De låser seg automatisk på natta på grunn av lysstyring. Vi trenger natta til litt forskjellig det som skal skje i dag. Men lysstyringssystemet, ja. Jeg vurderte og tenkte litt da på å, ikke sant, bytte ut flammer med redstone, så det ble sånn animert på en måte, at det blinker og beveger seg bortover og sånn. Men fant ut da at det kunne kanskje legge litt grann. Når vi har så mye redstone, det var vist på en måte, ikke sant, lysrendering og lag og sånn. Det gikk ikke. Men i stedet en annen redstone-ting da, det er ikke så veldig avansert opplegg, men portstyringssystem. Når den er aktivert, så stenger de på natten, for da er det en sentral lyssensor der, kan styre alle portene herifra da. Hvis jeg slår den av, så vil, da vil portene være åpne, og i tillegg så er det da, hvis det på en måte er emergency lockdown av hele greia, eller basen, så er det bare å flippe den, så da stenger alle portene uansett om det er dag eller natt, i tillegg til da selvfølgelig individuell styring på hver port, selvsagt, borti her. For de to andre, borti her, fiskeplassen og sånn. Og det jeg skal gjøre nå er faktisk å stenge de sånn. For nå så skal vi, du ser disse glasstingene her. Det denne episoden her skal handle om, det er for å fylle opp litt av det arealet her. Det skal brukes til dyreparken i Slaskcraft. Og da stenger jeg de bak, for da er porten her åpen, og da kommer vi ut og inn, så da kan jeg bare styre den herifra. Men da er de stengt uansett bortpå der, og så, fordi jeg trenger å åpne porten her for... Man så kanskje at det sto en spider ute her. Den er, har jeg fikk samlet inn etter litt sånn, var litt styr, men den fikk jeg samlet inn etter hvert.
Den har da en nametag, så den despawner ikke. Den, og da har jeg selvfølgelig også zombie og creeper. Det er ikke så veldig fancy navn. Den her, har ikke, den her heter Mr. M da. Jeg tenkte sånn jeg skulle fange den inn at, og finne på et bra navn, men så bare satt jeg og spiste M, så da ble det Mr. M. Fordi det har ikke noe å si. Poenget med nametaggen er bare at de skal ikke despawne, fordi her, vet du, hadde jeg tenkt å lage på en måte dyreparken i Slaskcraft, så da skal jeg samle inn på en måte mobs bortover her, og sette nametag på dem, da forsvinner de ikke, og så putter de inn i her, og da har vi på en måte dyrepark. Så det er rett og slett det som episoden her skal handle om. Jeg skal ikke fylle opp alle, jeg har som sagt nametag for zombie og creeper, så er det vi skal prøve på å få puttet inn her i dag. Men etter hvert så skal det fylles opp plasser her, jeg satt da til zombie, creeper, skeleton, spider og witch. Det er sånn på en måte det som er raskest å få tak i, så vi får se om vi utvider etter hvert, men det skal i hvert fall inn her etter hvert. Men vi starter i dag med creeper og zombie, som sagt. Så her er lyssensoren for øvrig. Da er det vel bare tut og kjør. Der har vi, se der ja, nå hadde jeg egentlig, skal jeg ha tatt med bua? Ja, straks tilbake, jeg skal hente, det er greit å ha bua og sånn, tenker jeg. Så straks tilbake. Ok, så da har jeg fått tak i bua. Dette er Hekate 3. Det er, den har jeg ikke lyst til å miste. Fått den ganske nice etter hvert. I tillegg så har vi da mending-funksjonaliteten også, så de auto-fikser seg på en måte med XP. Og det er veldig, der er det enda en sånn her skeleton horse. Det er en annen ting. Vi har jo, det er jo en kjelleretasje her også. Der har jeg da flyttet hester og sånt til. De har, der har jeg fått samlet inn en god del skeleton horses. Liksom en god del av 6 stykker eller noe sånt, tror jeg. For de dukker opp ofte, altså. Og da får man jo på en måte 3-4 stykker hver gang, så det blir jo så latterlig mange hester etter hvert. Så jeg rekker ikke egentlig å begynne på det her i den natta her, pluss at jeg må tenke litt hvordan man skal gjøre det. Tanken er jo da, ikke sant, vi har, jeg tror at vi skal ta, zombie kan jeg ta først, og så creeper, men jeg får ikke gjort det nå uansett, men jeg skal ikke ta skeleton, for jeg trenger å, fordi klua er jo da at man, ute bak her på en måte, så er det jo ganske mørkt. Så der vil det jo være mye zombier og, eller mobs da. Så klua er på en måte å få de inn, lokka inn her, og så kan man gå ut her, lukker igjen, og så rundt og stenger igjen. Er sånn cirka planen. Det får man bare håpe at det ikke er så mye her, men da trenger jeg på en måte, ikke sant, for creeperen, så må jeg da ut, få den inn her, og så må jeg ut et hull her på en måte, og så bak og stenge. Da tror jeg at jeg skal, det som er fint da også er, hvis jeg bare aktiverer den og slår den av, så skal den åpne seg når det blir dag. Det er litt greit, for vi har ikke begynt enda. Lurer på om jeg skal lyse opp litt rundt der, jeg kom på en ting, det er kanskje greit å ha med piler også, hvis man skal bruke denne stakkars bua, men oi, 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 ja. Baby zombie kan bli litt stress å få inn, så vi får se hvordan det går. Men piler, ja. Piler er veldig lurt å ha når man har den bua, og da skal en sånn holde, fordi den har jo Infinity også. Det her er jo ganske heftig bra etter hvert. Sånn. Ok, men da må vi vente på natt. Det jeg skulle gjøre, ja, var å legge ut litt fakler her. Den gjør vel ikke noe. Fordi spidere, så lenge det er kinda lyst, så gjør ikke de noe spesielt. Så de er offisielt passive mobs, faktisk. Men den kan da ikke være, det kan da ikke være en trap. What? Står den liksom og gjemmer seg, den der? Nei, det var ikke en trap, så der er det enda en hest å samle inn. Det skal jeg gjøre etterpå.
Så jeg kan starte utsalget av de her skeleton horsene. Så det, du får liksom opp til 4 stykker per, og det dukker opp hver eneste gang det er lyn og torden. Det blir jo litt sånn opplegget her. Må jo da få hekta en nametag på en creeper, og liksom, det kan hende at det går litt nametags på det, altså, fordi da må man på en måte jo kjapt bortpå, og så tilbake igjen før den eksploderer. Ellers så skal jeg ha hatt noe veldig med, altså noe med punch og veldig dårlig damage, eventuelt for å liksom knock den tilbake igjen, for det, altså, den detonerer jo uansett på en måte. Litt lys her, sånn at det ikke spåner sånn rett innpå på en måte, for da får man litt mer pusterom. For det kommer jo til å være andre mobs her etterpå. Så det. Da er det en dag foran oss her, så da får vi se om jeg skal kutte bort noe, eller om vi får se hva det blir. Men vi må vente til natta, og da blir det action og gøy, vet du. Vi kan jo eventuelt ta en liten basetour i mellomtiden, kikke litt på det som er bygd, eller det er ikke så mye sånn akkurat her. Lagerrommet er vel prøvd å på en måte legge litt mer ordentlig gulv og fikse vegger på lagret, så det skal være litt mer sånn, i stedet for at det bare er sånn random steiner på en måte, at det skal se litt finere ut, så bare etter hvert som jeg får samlet inn andesite og stone bricks, så fikser jeg på det sånn fortløpende. Ser litt finere ut. Tillegg et lite rom her for armor og en slik flott ender chest for reisevesken eller ting man vil gjemme bort. Og så nybygget er jo selvfølgelig connecta via undergang her og inn her. Så er det ikke så veldig mye spennende her foreløpig heller, da. Det er jo sånn, her går det jo kabelgate med redstone til porten og sånn, og her har vi stallen. Litt mer på en måte plass og tjo og hei for hester her. Men litt skeleton horses, og Iggy Wilson var amazing der, ja. Og så må de jo selvfølgelig få vann også. Så her bor hestene trygt under bakken, langt unna creepere og farlige greier. Og så, ja, men da er det vel tid for å tut og kjøre etter hvert. Jeg vurderte jo da på creeperen om jeg skulle, hadde egentlig tenkt å legge på en måte vegg med obsidian rundt, men jeg gadd ikke å mine obsidian, så jeg tenkte bare YOLO, egentlig. Nei, men da er det, venter vi på at det skal bli natt, og så skal vi prøve å samle inn litt ting. Yes, da er det kveld igjen, og da lukket den seg automatisk her, så da, vet du, er det tid for å prøve å se om dette her var en god idé eller ikke. For da skal det, jeg må bare, nå gjorde jeg det i sted, men jeg er litt sånn OCD på å bare dobbeltsjekke det, at det er riktig borti her. For da er de to stengt, så da holder de seg stengt uansett. For da slipper sånn bakholds at det kommer noe bak, selv om det er veldig usannsynlig da, men for da deaktiverer vi den, og så stenger jeg den forløpig, men da har jeg muligheten til å gå ut her, fordi det er jo her bak utvalget av mobs kommer til å være. Da skal vi starte med zombie. Så da må jeg få hekta en nametag på den, og så må den inn, må jeg da få den inn, skal vi se, zombie var der, ja. Må den inn der, kanskje jeg bare klarer, zombie har jo ikke range attack på en måte, så jeg kan jo hende at jeg bare får satt dirt i farten mens den kommer inn, og så må jeg hekte nametag på, og så ut, og så sette glass. Det burde gå helt fint det, ikke sant? Dette kommer til å gå så bra, så vi får se. Men da skal vel, da er det vel egentlig bare å stikke ut, så ha med litt sånne ting som failsafe også. Det er jo, nå må jeg prøve å
unngå å drepe den også da, men klart hvis, hvis det er nødvendig, så må jeg heller bare offre en name tag. Skal vi se, det er vel ganske natt nå, er det ikke det? Når man, ja, merket jeg, skal vi se, for der. Da er det inn her, den skal, ja. Nei, det er det ikke, faktisk. Den skal inn der, ja. Riktig. Jeg trenger ikke den med en gang. Da kan den bare være åpen, tenker jeg. Og så setter vi litt... Nei, det har ikke noe å si. Sånn, men da skal vi prøve å få lurt den zombien inn her, da. Skal vi se om vi finner den. Det var skeleton, men det er ikke på programmet i dag, så det har vi ikke tid til. Der kommer en zombie. Ja, det... An enemy has been slain. Skal vi ha zombie med armor, da? Det funker vel egentlig det også. Eller er det på en måte best å ha en clean, clean zombie, tror jeg. Vi kan gå litt stolleken her mens vi tenker på det. Nei, jeg tror at med armor er fine greier, da, faktisk. Så da tenker jeg at vi bare prøver med den. Der ja. Oh yes, så der har vi fått inn den og nametag på, og da er det bare å tette igjen bak. Med, skal vi se om vi var så heldige å ha polished andesite også. For da får vi bare lukka igjen den og gjort den ferdig med det samme. Men, ja, var det det andre hullet da, kanskje? Ja. Jeg vet ikke helt hvordan den kom fra, men samme det. Det var Keiko Kudori det. Da fikk vi vår første... Det var inn her, ja. Oi, den sparker fra seg. Der. Der, men da vet du. Var det done deal. Så da er vi zombie, og da er neste moro på programmet Creeper. Den er jo hakket mer sånn, der kan jeg ikke på en måte gå og spasere rundt den. Så det... Det må gjøres litt mer gjennomtenkt, i mangel av bedre beskrivelse. Der får vi se hvor gjennomtenkt det blir da. Men vi kan jo beundre vår første ting i dyreparken. Zombie. Oh yes. Og da er jeg vel for så vidt... Nei, den kan bare være der. Egentlig. Ja, litt sånn... Den er jo mer... Den må jeg bare, den kan jeg ikke være i nærheten av, så den må jeg nesten bare, den må jeg holde god avstand til og tett igjen, så da må jeg ha et hull rundt egentlig. Det er ikke sjans å prøve å gå rundt en creeper og sette en dør tilbake på en måte, så da må jeg bare gamble på at den ikke snur og går ut rett og slett innen jeg kommer meg rundt, som da er, hvis vi... Dette var ikke Silk Touchen, ja. Den la jo selvfølgelig igjen nede. Et eller annet sted. Et eller annet sted, ja. Kanskje det ikke var her engang. Det var kanskje borte i andre bygget. Det er mange kister nå da, under byggeprosessen. Så det er litt sånne ting som dumpes på det her og der, sånn litt i farta. Men... Der var Silk Touch, ja.
Det er bare et par glass, men det er jo lurt å spare de. Sånn, hvis man kan, siden jeg nå endelig har fått meg Silk Touch også, og der er det en Creeper faktisk. De despawner jo ikke sånn... av lys, så man har litt mer tid sånn sett, men... ja. Hvis jeg da får Creeperen i stedet for å få kortest mulig vei, hvis jeg tar og går ut her i stedet, for da kommer den inn et eller annet sted her, og så... For da får jeg ganske god vei sånn, og så tett igjen, og så ut og bak. Ja, det kommer til å gå så bra. Det har jo gått bra nå da, men Creeper er liksom litt mer sånn... det kan jeg føle at det er litt sånn der, det kan plutselig bli sånn der ting som jeg angrer på, liksom sånn... Einar snakket om Jurassic Park i dagens episode, liksom, for de som har sett den, kan liksom kanskje skje noe all av det, men vi får håpe på at det går litt bedre. Det ikke blir helt sånn, vi skal ikke være så fordømt avhengig av elektriske gjerder som ikke har noe nødstrøm eller noe backup-plan i hvert fall, så det burde jo gå litt bedre, kanskje. Skal vi legge den litt sånn, og legge, skal vi se, de trenger jeg, og ja, det også, ja, den trenger jeg ikke akkurat nå, så kan vi bare legge igjen litt grann ting, så jeg ikke liksom mister noe verdifullt. Der. For da sto det en Creeper borte her, og har vi flaks, så stikker ikke den av, eller forsvinner med en gang. Der er den, ja. Skal vi se da, for da er det tett, og den der, så da blir det dag, skal vi se, der er det en Creeper også, var det ikke en, eller er det samme, det er sånn sikkert, der ja, oi, rett rundt svingen. Føler at jeg ikke er helt klar enda. Men... Så... Så er det det der med å få øye på den da. Hvis jeg får satt taggen sånn nå, så kan jeg slippe å styre med det etterpå. Ulempen er selvfølgelig at... Skal vi se, står den der fortsatt, eller der den er? Den står der, så jeg tror jeg prøver å ta den gjennom veggen i stedet for å gå rundt. For da... Der, ja. Farlig, farlig. Så, der har vi den. Skulle nesten hatt litt sånn mer platåer, for jeg tror den liksom ligger sånn der ganske... At den er under her et eller annet sted. Ja, dette kan bli litt styr da, for å se om jeg... kutter bort litt eller ikke, men ja, den despawna tydeligvis, men vi kan prøve med en annen. Den despawna ikke, nei. Det ja. Så det går bort noen nametags her. Dette får jeg bare ta senere, rett og slett. Det kommer vel til å bli en samleopprydningsjobb, for å si det sånn. Ja, nei, men det var forsøk 1. Da må vi finne en ny nametag. Heldigvis så har jeg litt av de. Der var det stengt, ja. Eller, ja.
Men det er farligere med Creeper. Det er enda farligere hvis den går av inne her, selvfølgelig. Ja, nei, men straks tilbake med en ny nametag. Ja. Så da er det blitt dag, og noen ting har begynt å brenne opp. Så da kan vi luske oss ut og se om det er... om det går bedre i runde 2 av Creeper-innsamling. Der, den er sånn, ja. Yes. For da... Skal vi se, vet du. Så må vi prøve å komme raskere... Komme meg unna raskere. Fordi de eksploderer fort når det... Når de først gjør det, så jeg må jo... Det første er på en måte å hukke den nametaggen. Nå var det jo 3 stykker her akkurat da. Og så er alle borte igjen. Jeg håper ikke jeg må ta en ny sånn kutt til neste natt nå. Der ja. Yes. Så der har vi en creeper. Skal vi se, er den åpen her nå? Det burde den kanskje være, egentlig. Ups. Dette er risky. Sånn. Yes. Oh yes, da har vi faktisk fått inn en creeper her. Det var... Ja, det gikk veldig lett egentlig, så... Der! Cake Okidori igjen. Da har vi zombie og creeper i dyreparken her. Så da er det skeleton, spider og witch i neste runde. Spider har jeg jo her, som sagt, så det... Da må jeg bare få prøvd å sluse den inn her på noe vis. Det, så lenge det er dag, så skal den i teorien ikke gå til angrep. Men de kan plutselig gjøre det, så jeg, og uansett så kan de på en måte stikke av da. Som om jeg skal lage rett og slett en tunnel bort til tingen her. For å få liksom, ja, feiden inn der. Så da kan jeg ikke bygge noe her enda. Så da må det, ja, da må det gjøres snart. Men det skal gjøres i neste episode. Nå blir jeg litt... What? Hva? Hæ? Hva skjedde nå? Ja. Folk, nå hadde jeg faktisk en creeper inne her, men av en eller annen grunn så må altså, jeg fikk jo nametaggen på den i alle dager, liksom, men den forsvant bare igjen, den. Og nå fikk jeg nametaggen tilbake igjen, så da må vi nesten bare prøve på nytt, da. Det er sånn selvfølgelig, liksom. Men det går bra, det. Nå gidder jeg faktisk ikke å fikse... Der. Så da må jeg prøve på nytt igjen. Da gikk det jo faktisk den gangen her, da, men... Så skjedde det et eller annet. Så da må jeg prøve å finne en ny creeper et eller annet sted. Det var fordømt uheldig da, når man hadde... Jeg hadde jo en creeper inne der, og alt gikk bra faktisk. Ja, ja, vi prøver igjen i runde... Ja, det gikk jo i forrige da, men det blir jo runde 3 for det. Så
Så i denne episoden her, så tar jeg faktisk meg selv i å løpe rundt på Slaskraft-mappet og lete etter en creeper. Det er sånn, og nå finner jeg ikke en, liksom. Hvor ofte skjer det? Jeg finner ikke en creeper, nei. Det er for få creepere, liksom. Det er, hva er det med den serveren her i dag, liksom? Men, ja. Vi får kanskje, siden de ikke spawner nye på dagen i hvert fall, så får vi vente til neste natt sikkert da, så straks tilbake. Yes, så da er det en ny natt og nye muligheter. Skal vi se, nå skal jeg bare se det an litt, og nå går det å bare gjøre det på natta i stedet. For å slippe... For å liksom... slippe å måtte vente, fordi det var litt irriterende å gå gjennom hele den greia, og faktisk det gikk helt fint, som smør, og så despawner, så bare plutselig får jeg tilbake name-taggen. Og så, nei, de har ikke merket creeperen, du, så despawner hele greia. I stedet, de er ikke så bra. Det er liksom sånn her, yes, en creeper! Det... Endelig fant jeg en creeper, liksom. Men vi må prøve å få en av de bare. Den skal inn der, så skal jeg ut der igjen, ja. Sånn, ja. For da er det klart her. Da har vi en der, og det ser ikke ut som det er andre mobs. Sånn, skal prøve å bare få tatt den. Det beste er om den får komme seg hit, fordi da... Hvis den kommer seg litt nærmere her, for da kan jeg på en måte slippe de andre tingene rundt. Nå er det en der også. Ikke noe der forløpig, jeg må bare få den til. Der, ja. Der. Det er ikke fort nok. Bra. Men nå bør den ha den taggen da, så... Ja, nå kommer den zombie-villageren selvfølgelig, da. Men... Ja, det der funker faktisk like greit. Wow, det blir stress i dag, det her. For nå får jeg den zombie... Altså... Og den kan jeg jo heale. Den kan jeg jo heale, ikke sant? Og da... Kan jeg få en villager, så jeg kan ikke egentlig drepe den, og de er så sjeldne også. Eller... Ja, men jeg må nesten bare... Der. Ja, men kom inn her da! Hallo. Der, yes. Endelig. Så da kan vi faktisk prøve å bare ta den samtidig. For da... Kom med. For da har jeg et... jeg tenkte å kanskje få heala noen villagers. Det er ikke for å på en måte få støff. Det har Einar en ganske grei ting på. Men rett og slett for å kunne... for å kunne bare få litt folk her, på en måte. Gå nedi da, kom igjen. Der, yes. Sånn, så da lagrer vi den der.
Jeg skal ikke enter funke nå, eller? Hallo? Åh, det er T, ja. Yes. Da skal vi se da om... om den fortsatt er her. Der, ja. Yes, glimrende. For da kan vi bare lukke igjen helt her. Sånn, og da ender jeg liv hvis den ikke på en måte bare gir meg tilbake nametaggen og sånn nå. Så har vi faktisk en creeper inne her. Skal vi se. Skal vi se om jeg ser en nametag på den. Ja, den har nametag. Men da må vi nesten passe på å ikke ødelegge alt nå da. Sånn. Da skal vel de være inne her. Så da skal vi se, jeg skal bare gjøre sånn. Kanskje dette skal bli sånn episode-shot. Da vet du, endelig gikk det til slutt. Creeper og zombie nå. Så skal vi fylle opp de andre etter hvert og fikse opp og pynte litt på rommet her og sånn da. Men yes, da sier jeg takk for nå, og bye bye.